Genterapi en metode for behandling av sykdommer som går ut på å erstatte syke gener med friske gener. Vi skal nå se litt på hva dette betyr, hvordan det blir gjort og hvilke problemstillinger det reiser. Selv om genterapi høres enkelt ut, man setter inn friske gener til det opprinnelige DNA-et, så det svært få sykdommer som vellykket blitt behandlet med metoden. Den sykdommen som genterapi har vært mest effektiv mot en spesiell sykdom hvor barn blir født omtrent uten immunforsvar. Disse barna har veldig få muligheter til å overleve, da selv en forkjølelse kan være livstruende. Årsaken til denne sykdommen ligger i genene. Et av genene som regulerer immunforsvaret i kroppen ødelagt. For å helbrede denne sykdommen kan man ta ut hvite blodceller og dyrke dem i et laboratorium. Deretter blir de hvite blodcellene infisert med spesialkonstruerte virus. Arvestoffet på disse virusene blitt erstattet med friske gener. På denne måten kan de bli brukt til å overføre nytt DNA til cellene. Ved å sprøyte de friske hvite blodcellene inn i blodet får pasienten et forsterket immunforsvar. Blodet fornyer seg med tiden, og eldre celler brytes ned. Derfor vil de friske blodcellene man sprøyter inn etter hvert forsvinne, og man må fylle på. Genterapi ble sett på som en mulig helbreder mot omtrent alle sykdommer da det ble introdusert på begynnelsen av 90-tallet. Men det har vist seg at det vanskeligere å utføre enn man først trodde. I tillegg til tekniske utfordringer genterapi knyttet til en rekke etiske problemstillinger.